Hva gjør du når du har elever du bekymret for når det gjelder språk, lesing eller skriving? I din daglige kontakt med elevene vil det være tilfeller der du som lærer blir bekymret for en eller flere elevers utvikling innen språk, lesing eller skriving. Årsaken kan være dårlige resultater på kartleggingsprøvene, men en slik bekymring vil ofte grunne i et helhetsinntrykk der kartleggingsprøvene bare er en bekreftelse. I enkelte tilfeller kan det også være informasjon fra barnehagen som ligger til grunn for bekymringen. Vi vet at det viktig å sette i gang målrettede tiltak så tidlig som mulig for å hjelpe elever som ligger etter i utviklingen. Men det store spørsmålet ofte hvordan? Lesesenteret har laget en rekke ressurser som kan gi deg kunnskap om hva du som lærer kan gjøre for tidlig å komme i gang med gode tiltak. Men aller først kan det være lurt å definere bekymringen nærmere. Det første spørsmålet du kan stille om vanskene er knyttet til muntlig språk eller til skriftspråket. Om du usikker på om vanskene er knyttet til muntlig språk, kan materiell som språk 6-16, 20 spørsmål om språkferdigheter og begrepsforståelse, grunnlag for begynneropplæringen, brukes for å gi et mer nyansert bilde og en bedre forståelse av utfordringene de aktuelle elevene eventuelt har. Språkløyperpakkene Språkvansker på barnetrinnet og Arbeid med språk og vokabular kan gi både en dypere forståelse og konkrete arbeidsformer som kan brukes i undervisningen. I tillegg har Statped ressurser om språkvansker på sine nettsider som det kan være nyttig å benytte seg av. Hvis vanskene knyttet til skriftspråket, bokstavkunnskap det første som bør sjekkes. Lesesenteret har utviklet bokstavprøven, som kan brukes for å finne om det faktisk bokstavkunnskapen som gir eleven utfordringer. I språkløyper det laget flere økter om bokstavkunnskap og hvordan du benytter resultatene fra bokstavprøven. Disse finner du i pakken «Når lesing og skriving blir utfordrende på første og andre trinn». Om vanskene knyttet til skriftspråket, kan også lesesenterets hefte «Når skriftspråket blir utfordrende» være relevant. Dette heftet utarbeidet for å gi lærere på første, andre og tredje trinn råd om hvordan de kan følge opp elever som strever med å lære å lese og skrive, og gratis tilgjengelig på lesesenteret.no. Bokstavkunnskap kan være en årsak, og problemer med bokstavkunnskap vil også medføre problemer med lesing og skriving. Men ofte kan det være andre ting enn manglende bokstavkunnskap som gir eleven utfordringer. Da kan det være lurt å se nærmere på om det lesing eller skriving som vanskelig, eller om det begge deler. Om det lesing som utfordrende, det to språkløyperpakker som relevante. Både når lesing og skriving blir utfordrende på første og andre trinn, og elever som strever med leseflyt, gir innblikk i teori og råd om tiltak som kan hjelpe elevene. Om det skriving som utfordrende, vil språkløyperpakkene «Prinsipper for god skriveopplæring» og «Skriving i begynneropplæringen» gi et godt innblikk i hvordan du som lærer kan gi ekstra støtte til elevene sin skriving. Økta «Staveferdigheter og stavevansker» i pakken «Når lesing og skriving blir utfordrende på første og andre trinn» også relevant. På sporet et eksempel på organisering av intensiv opplæring som prøvd ut i stor skala og som virker. Om du ønsker mer kunnskap om organisering av intensiv opplæring, kan det være nyttig å lese artikkelen «Tidlig innsats. Hva sier forskningen?» som Monica Melby Lærvåg har skrevet. Uansett om vanskene knyttet til muntlig språk eller til skriftspråket, bør du parallelt med andre tiltak undersøke om det kan være problemer med syn eller hørsel,
eller om det er situasjoner knyttet til sosiale forhold, motivasjon eller lignende, som kan være medvirkende årsaker til elevens vansker. Dersom du ikke ser noen effekt av tiltakene du setter i gang innen rimelig tid, må du kontakte en spesialpedagog eller PPT. Husk å fortsette tiltakene selv om du har kontaktet PPT. Det kan ta tid før eleven vurderes og eventuelt får enkelt vedtak.